ble tid til en liten rask fisketur i dag også. Andøya i dag. Ikke en plass hvor jeg har lyst til å bruke hele kvelden eller en hel dag, men har du en times tid eller noe sånt, så rekker du å fiske over de beste plassene her. Og det kan være verdt det. Det er en ganske god del, eller hvis det er en god del fisk i fjorden her, og det kommer vel at bekken inne med fjos er produktiv. Men da er det grått eller brunt i vannet. Det er langt ifra så klart som det har vært de siste dagene andre steder, men jeg har nok tro på at det skal stå fisk for det. Ikke noe is. Litt sånn vind fra nord-nordvest. 30 trinn på meg. Det lirer dårlig. Prøver alligevel, men den er kanskje ikke akkurat her jeg begynner på fisken, men snarere ut på odden der henne. Den pleier jeg alltid å få kontakt med fisk på, og bukta inn forbi. Vi er på det området som kalles for IPEC, på grunn av bedriften som ligger bak her. Det grå bygget og bakenfor. Og når naturskjønt området er det jo ikke, med isekraner og anleggsarbeid. Og ta en tur her når du kjeder det, men ikke bruk hele dagen, da er du en trist figur. Oi, se på den! Den tok helt inn til foramøyner på meg. Det er faktisk en stor fisk. Hva faen skjedde der? Ja vel. Jeg sa ikke jeg hadde trodd jeg skulle få den her, men jeg hadde i hvert fall ikke trodd at det plutselig skulle dukke opp noe sånt, noe beist foran beinene mine. Det der er jo faktisk en ganske stor fisk. Jeg tror han er slank og tynn. Er ikke i form. Men på første kastet så er det jo gøy å være... Nei, ja, ja, der slapper han. Han var like greit det, men slank og tynn. Og stor. Og gøy all. Fisk. Nå ser vi hvorfor den inn. Det så ut til å være fisken. Det ser ut til å holde. Jeg kan se dette godt nok her med en rosa flue jeg får mine fisk på om dagen. Den er etter hvert begynt å bli ganske god og tygd. Det er kanskje bare et godt tegn da, men jeg prøver igjen. Da har jeg flyttet meg enda litt lenger inne. Det er den siste bukta på det området jeg fisker nå, som jeg hadde tenkt å vise deg. Kalles kanskje Steinsundet dette også, jeg er litt i tvil, jeg har ikke sjekket kartet. Vi befinner oss bak bygningen til IPEC som jeg snakket om tidligere da. Og der har det Steinsundet.
Det er jo Bragdøya for de der som er såpass lokalkjent, men det vi skal prøve å fiske på er egentlig denne bukta som er bag med. Her er også en liten brygge der inne du kan stå og kaste på, men vinden gjør at jeg tror faktisk jeg kan klare meg herifra. Det er et skjær med en stage på. Den er litt dypt ut i denne hålen her, og så blir det grunnere innover i bukta der. Og her pleier jeg også å komme i kontakt med fisk. Da fikk jeg jo, sånn jeg så i stad, en blank fisk der i stad. Ikke noen store greier, men akkurat nok til at jeg vil ha den med hjem. Her inne, kanskje de er større.